sen? Det var en gang den store stygge ulven vandret gjennom skogen. Mens han gjorde det, tenkte han på en smart idé. Men for å gjennomføre planen sin, trengte han hjelp. Silly! Silly! Hvor du? Ulven gikk inn i Stile sitt hus og så at hun satt og designet nye klær. Kan du lage et kyllingkostyme til meg? En frakk med kyllingfjær? Eller en lue med en kam? Nei, nei! Et kyllingkostyme. Jeg trenger den til en fest jeg skal på. Stili ble mistenksom til ulvens forespørsel. Jeg har ikke hørt om noen fest. Hvor den? Det blir i sentrum, men det bare for ulver. Ok. Da skal jeg gjøre mitt beste. Stili har jobbet dag og natt med å samle kyllingfjær fra gården. Etter noen timer var hun ferdig med å sy kostyme. Wow! Det virkelig vakkert! Jeg ser ut som en kylling. Du ser ikke så fashionabel ut, men hvis dette det du vil ha, så... Nei, nei! Det fantastisk! Hane? Sa jeg hane? Nei, jeg mente ulvevennene mine. Ja, det var det. Jeg tror du inne på noe, men jeg har også en plan. Ulven dro hjem. Da det ble mørkt, tok han på seg kostyme og snek seg inn i hønsegården. Han skulle lure kyllingene og stjele eggene deres. Ulven kom inn i gården, men kyllingene var ikke der. Jeg trengte ikke kostyme tross alt. Uansett, de eggene mine. Hva gjør du, fru høne? Jeg skulle varme opp eggene. De kan ikke bli kalde. Vi vil ikke ha rare kyllinger her inne, ok? Yes! Jeg drar! Ikke bli opprørt! Hjelp! Dumme ulv! Trodde du at du kunne lure meg? Det stemmer! Løp! Løp! Det var en gang en geitemor og hennes 7 barn. De bodde i et hus i skogen. Geitemor elsket barna sine og ville beskytte dem for enhver pris. Hun prøvde å lære dem om livserfaringene sine, den ene etter den andre. De var søte og nydelige. 4 av dem var jenter og 3 av dem gutter. En dag, for å selge smøret hun hadde laget, måtte geitemor på markedet.
men hun måtte la geitebukkene være hjemme alene. «Mine unger, jeg skal en tur på markedet. Dere må ikke åpne døren for fremmede. Vær forsiktig, og husk alt jeg har lært dere.» «Ok, mamma. Når du kommer, vis oss føttene dine.» «Hvis vi tror at det er dine føtter, åpner vi døren.» Etter at hun farvelkysset alle geitebukkene, dro geitemoren av sted. I mellomtiden vandret en forferdelig ond ulv i skogen og lette etter noe som var et lett bytte. Ulven gjemte seg bak et tre og ventet tålmodig på at geitemoren skulle forlate huset. Så snart hun dro, banket han på døren deres. Han ville utnytte sjansen. «Hvem er det?» «Mine kjære barn, det er meg, moren deres. Jeg har deilig frukt til dere. Kom igjen, åpne opp døren for meg.» «Hei, vent! Jeg kjenner denne stemmen. Dette er ulvens stemme. Husk hva mamma sa.» «Ulven har en dyp stemme. Å kjære, vær forsiktig og ikke gjør en feil. Ellers vil ulven spise dere alle.» Da ulven ikke ble sluppet inn, banket han på døren for å prøve sjansen om igjen. Denne gangen tynnet han stemmen for å få det lignende ut som moren deres. «Mine kjære geiter, jeg sitter fast utenfor. Kom igjen, åpne opp døren for meg. Jeg er så trøtt. Jeg har kjøpt mye mat til dere. Hvorfor lar dere mamma vente her ute?» «Dette høres ut som min mor, men vi må være sikre. Mor, vær så snill og strekke bena ut under døren. Husker du hva vi avtalte? Vis oss føttene dine.» Av nødvendighet strakte ulven ut føttene. Etter å ha sett de mørke føttene, skjønte selvfølgelig geitebukkene at det var ulven. «Gå vekk! Gå vekk! Du er ikke moren vår! Føttene hennes er hvite som snø!» «Helt fint!» «Vi åpner ikke døren!» «Vi åpner ikke!» Ulven ble rasende. Han gikk til bakeriet og kjøpte en sekk med mel. Han kom tilbake til døren og dekket føttene med mel og gjorde dem helt hvite. «Dette skal fungere nå. Jeg skal fange geitene. Dere små luringene dere. Dere kan ikke flykte fra meg.» Men en ting hadde ulven glemt. De små geitebukkene var veldig flinke. Selv om de var livredde for ulven som konstant snikte seg utenfor døren, kom de med en plan som skulle lure ulven. «Mine søstre og brødre, jeg har en magefølelse. Jeg tror at denne ulven ikke kommer til å gi seg så lett. Han vil prøve å lure oss. Hvis denne slemme ulven kommer til døren vår igjen, selv om vi ser hvite føtter, titter vi under døren. Hvis det virkelig er vår mor, kjenner vi igjen lukten hennes selv bak døren.» Geitebukkene samlet seg og hvisket planen til hverandre. Alle hadde en oppgave. Med føttene dekket snøhvite av mel, gledelig banket ulven på døren igjen. Denne gangen var han så sikker på at han kunne lure geitene. «Barna, lukk opp døren! Jeg er moren deres! Se hva jeg har kjøpt dere! Hvis du åpner døren, har jeg en gave til alle dere! Her er mine snøhvite føtter! Se under døren! Så dere? Så dere disse snøhvite føttene mine?» Da geitene så nøye på føttene, skjønte de at de var alt for store til å være deres mor. «Ja, de er hvite, men de er enorme. Dette er ulven igjen, ikke moren vår. Kom igjen, la oss gjennomføre planen vår.» «Ok, mamma, jeg åpner døren med en gang.» Som de planla, gjemte alle seg på forskjellige steder. En av dem gjemte seg under teppet, en under sengen, en inne i skapet, en inne i ovnen og en annen bak gardinene. Og en av dem gikk opp på taket. Det var oppgaven hans. Det var et perfekt plan. Den siste lille geiten hadde gjemt seg i den gamle store klokken i stuen, og når tiden kom, trakk han langsomt i tråden som han hadde festet på innsiden av døren. Til slutt åpnet døren seg. «Døren er åpen, mamma. Du kan komme inn nå.» Ulven som kom inn i huset var sjokkert over å finne den tom. Han kunne ikke se en eneste geit hvor som helst.
plutselig la han merke til at noe beveget seg under teppet. Ulven gikk sakte og holdt hendene ut. Han løftet teppet. Der fikk jeg den lille. Trodde du at du kunne lure meg? Ingen kan flykte fra meg. Det var storesøsteren som lå under teppet. Hennes Plutselig kastet hun alt i ulvens ansikt, og geiten under senga helte flasken med olje på ulvens føtter. Det var olje overalt. Ulvens ansikt, munn, nese og olje overalt, slik at han ikke kunne stå på det flotte gulvet og falt på bakken. Dekket alt i olje, rullet ulven om og om igjen mot døren og prøvde å komme seg vekk. Hjelp! Hjelp! Jeg brenner! Jeg brenner! Er det ingen som hjelper meg? Øynene mine brenner! Jeg kan ikke se noe! Gutten som gjemte seg i den store gamle klokken stakk hodet ut, og med en hes stemme sa han: Fang denne ulven og straff ham! Han burde vite hva det vil si å prøve å lure oss! Da de andre hørte dette, begynte de å kaste tomatene de hadde hjemme til stuen fra fryseren, og klinkekullene slang de utover gulvet, slik at ulven ikke kunne løpe på den glatte bakken. Geiten, på toppen av taket, kastet en bøtte med kaldt vann over ulvehodet som knapt var i stand til å komme ut av døren. Ulven løp for livet sitt så fort han kunne. Jeg kommer aldri til dette huset igjen. Jeg ble brent av rødpepper de kastet mot meg. Jeg frøs av det kalde vannet, og jeg er dekket av tomater. Jeg er frossen tomat. Jeg hadde aldri trodd at disse små gjetene kunne lure meg. Enten er jeg blitt veldig gammel, eller at disse gjetene er veldig flinke. Mot kvelden kom geitemoren tilbake fra markedet. Hun hadde kjøpt forskjellig frisk frukt og grønnsaker til geitebukkene sine. Alle sammen var glad i forskjellige typer av frukt. Moren glemte ingen av dem og valgte frukten nøye. Da hun kom foran døren, la hun merke til at inngangen var helt våt. Hun så opp på himmelen, og det var ikke en sky på himmelen, og det regnet ikke. Hun banket på døren og ropte på de små geitene. Mine små geiter, jeg er her. Åpne døren for meg. Jeg er veldig sliten, og hendene mine er fulle av poser. Jeg har også overraskelse for dere. Vis oss føttene dine! Geitemoren strakte føttene under døren. Geitene innså at dette var morens føtter med en gang. Stemmen hennes var også morens. De åpnet døren uten å nøle. Geitemor skrek av sjokk da hun kom inn i huset. Det var et kjemperot. Paprika og tomater lå på gulvet, og møbler var spredt rundt. Geitemor ble helt skremt. Herregud, hva skjedde med dette huset? Hva er dette? Det er tomater og paprika overalt. Er alt bra med dere? De små geitene fortalte moren hva som hadde skjedd med dem. Moren var veldig lei seg, men var også veldig stolt av barna sine. Nok en gang skjønte hun hvor flinke de var. Senere ryddet de alle sammen huset, og etter det spiste de middag sammen. Mine kloke små, jeg elsker dere alle så mye. Dere gjorde det bra i dag. Dere handlet sammen, og dere beseiret den onde ulven. Jeg er stolt av dere. Det gjør meg så glad å være mor til slike kloke geiter. Hun ga kos og kysset dem en etter den andre. Dagen etter gikk de alle til politiet for å klage på ulven. De fortalte skogpolitiet alt som hadde skjedd. Skogpolitiet gratulerte de små geitene for modighet og dyktighet. Han fortalte dem til og med at hvis de ville, kunne de bli skogspoliti når de vokste opp. Geitene var veldig glade for å høre dette.
Ulven ble tatt og sendt langt bort, og han ble straffet så han aldri kunne komme tilbake. Deretter levde de syv små geitebukkene lykkelig og beskyttet hverandre, akkurat som moren hadde lært dem.